Bravo! No! Mi sei andato a me tutti i mar. Hey, Fresno. Hi. Willkommen. Oh, hey, Fresno. Hey. Ja, du slår deg. Hæ? Du slår deg. Ja, skål, skål og velkommen. Ja. 6-9 uten en gen. Her ser vi resultatet. Sånn ser det ut. Chaufføren, den står der. Ja. Fin koffert.